tilbake på Allsang. Dette det beste med å bo i Norge også. Samhold. Det ikke koselig, eller? Ja. Det, jeg må bare spørre deg. Hvordan var det å sitte og se på Melodi Grand Prix fra Oslo og vite at du var årsak til hele festen? Det var vel... ja, sånn cirka sånn. Litt sånn småjubling, og så tenkte jeg, var det kult? Men jo, det var... det noen som litt sure på meg nå? Det noen som jobber litt for mye på grunn av meg? Men så jeg sånn generelt glad, da. Jeg tror hele Norges folk utrolig takknemlige for at du brakte dette store partiet til Norge, altså. Helt klart. Du jo en mann i vinden. Du turnerer over hele Europa. Du skriver autografer som en villmann. Du mottar troféer i hytt og vær. Og i tillegg kommer du nå med ny plate. Hvordan får du tid til alt sammen, da? Det viktig med nye prosjekter og sånn, men det kommer ikke uten inspirasjon. Og jeg henter ofte inspirasjonen min ved å snakke med andre mennesker, sånn som nå. Og gjerne så oppsøker jeg nye mennesker, og det gjør jeg ved å loffe, da. Loffe? Loffe rundt. Altså, det finnes jo sånn loffekultur enda. Man bare drar dit loffen peker, og det vil si. Jeg vet ikke hvordan jeg skal tolke det, Alexander, men... Ja, så har jeg fela på ryggen og banker på og spør, har dere lyst på en liksom, intimkonsert? Og så får jeg mat og overnatting. Intimkonsert. Åja, sånn at hvis man har hytte litt ute i skaven, så kan det hende at Alexander banker på i løpet av sommeren og byr på konsert. Jeg klar for intimkonsert. Bare ring på. Yes, Melo. Melo. Dette har vært et veldig hyggelig intervju. Men du, altså, apropos loffing, altså ikke loff, men loffing. Jeg mener å huske at Fairytale også ble til under et sånt loffeprosjekt. Absolutt, og en jazzsang også. I 2006 okay. Så skrev jeg en jazzsang, og da meldte jeg meg på kjempesjansen med den. Mm. Så jeg liker å traske rundt mens jeg skriver nye sanger. Så når du drar ut for å traske rundt i sommer, så kan det hende at du kommer opp med nye, fantastiske radiohits? Absolutt, og det med den norske naturen rundt meg, da, det det som hjelper meg. Vi tenkte jo å snakke litt med deg om sommerlåter. Altså, en gutt fra Nesodden må jo ha et sterkt forhold til sommeren, og når det kom til sommerlåter, så var det en komponist som du nevnte med en gang. Prøysen. Han Prøysen, og jeg foreslår at du går opp på scenen, møter bandet, tar med deg Katrine, og gjør en Prøysen-låt her på Allsang. Veldig gjerne. Tusen takk for at du tok deg tid til å hilse på oss. Snakkes. Alexander Rybak.